Oslo kommune har bygd sitt eget hotell. Imponerende, likt et eventyrslott, ligger det midt i byen. Mottagelsen står til fasaden. Et elskverdig og framfor alt hyggelig velkommen møter gjestene. Det er service med smil. Etter krigen har turisttrafikken til Norge økt betydelig. Den koselige lille storbyen fikk for hver etterkrigssommer mer og mer internasjonalt tilsnitt, og det gikk ikke lang tid før turisttrafikken skapte et problem for byens fedre. Hvor skal våre gjester sove og spise i Tigerstaden? Visst var det hoteller, men det var på langt nær nok. I 1950 hadde hotellene i Oslo flere gjester enn det var borgere i byen. 1,7 millioner gjestedøgn rapporterte hotellene det året. Og flere kom. En nødsforanstaltning reddet gjestene fra å sove på gaten, men radikale tiltak var nødvendige. Allerede i 1937 hadde ordføreren lagt fram en plan om å bygge et folkehotell i hovedstaden. Byen var inngangsdøren til landet for turistene. Den måtte ikke bare stå på gløtt. Dessuten var store begivenheter forestående, og de var ikke så lite avhengige av gode hotellforhold. Plan ble til handling, arbeidet med det nye folkehotellet ble satt i gang nede på Stjerneplassen, like ved Østbanestasjonen. Oppgaven var å bli ferdig med det nye hotellet til de olympiske vinterlekene skulle begynne i februar 1952. Femten mann begynte med gravarbeidet i april 1949. Så snart gravingen var utført, økte arbeidsstokken. Fundamentet måtte være solid, for hotellet skulle bli på hele 13 etasjer. 300 veldige stålpeler ble rammet 22 meter ned i jorda. Her skulle det bli trygt å bygge og bo. 4,5 kilometer peler ble brukt. Etter hvert kom hele 160 mann i virksomhet nede på Stjerneplassen, og kolossen begynte å gro opp. For å holde tidsplanen måtte arbeidet forseres, og alt ettersom bygget vokste i høyden, rykket elektrikere, rørleggere og snekkere oppover innenfra. Det var titusener av detaljer å tenke på, og byggekomiteen holdt stadige møter. Folkehotellet skulle ikke bare gi rom med plass til seng og tak til beskyttelse mot regn. Det skulle bli et hyggelig, moderne tilholdssted for fremmedfolk på besøk i hovedstaden. Vinterlekene nærmet seg, og hotellet vokste. Tempo var høyt oppdrevet, for rommene måtte stå ferdige til lekene. Høsten 1951 falt stillasene. Landets største hotell fikk navnet Viking. Det har 340 værelser med plass til ca. 600 gjester. Hotellet kan også ta imot større grupper gjester, som kongresser, internasjonale konferanser med mer. Viking er ikke luksushotell. Det er et moderne hotell for folk som bor i et moderne samfunn. Det er beregnet for gjester som er på gjennomreise, og skal gi hyggelige omgivelser og god komfort til en rimelig pris.
Bystyret i Oslo var blant de mange gjestene da Viking ble offisielt åpnet. Praktisk talt samtidig med åpningen kom de første gjestene, og det ble liv og fart i Viking. Gjester og deltakere til vinterlekene var blant de første leieboende på Viking. Norsk Spisevognselskap, som har overtatt driften, fikk straks bruk for sine erfaringer. Det ble et ganske uvanlig hardt press på den 200 mann sterke betjeningen, men de greide det med elskverdighet og med smil. Spisesalen og restauranten i 13. etasje fikk fullt belegg, og i kaféen med selvbetjening begynte det straks å skramle i hundrer av kaffekopper. På kjøkkenet ble det i høyeste grad bruk for alt det moderne utstyret, og enda mer for personalets kjendighet og kunnskaper. Det ble servert retter av forskjellige slag, til alle priser, etter mange lands skikker. Alles ønsker ble tilfredsstillet. Viking bestod sin første prøve med glans. Det var et moderne storhotell. Og nå er driften i naturlig gjenge. Inngangsdøren til turistlandet Norge er åpnet, og Viking er med og sørger for at det første inntrykket blir godt.